this high. Hei, og velkommen til en ny Golf Delicious video. I dag er det min What's in my bag, og vi kan egentlig bare hoppe rett inn. Og vi starter med The Big Dog, som er Cobra Speed Zone. Den her var jeg på fitting hos i fjor, på Haga. Veldig fornøyd med den. Som dere ser her, så er det litt scratches. Og det er grunnen til at jeg kjøpte cover til sticken min. Det fikk jeg faktisk til jul av fatteren, så takk for det. Cobra driveren er jeg veldig fornøyd med, og den blir med inn i 2021. Så går vi videre. Ping I25 er trevuden min. Den er loftet på 15 grader, men jeg har tatt den opp 1,5, tror jeg. Og den har veldig god lyd, veldig fin over ballen, og ikke minst en veldig lekker ballflight som er penetrerende gjennom lufta. Det liker vi. I 3-er og 4-eren så har jeg Ben Hogan Apex. Det er to bladkuller som er tidligere pappa sitt sett. Det har jeg egentlig bare fordi jeg har ikke hybrid. I tillegg så er det er litt kult å ha 3-eren og 4-eren. Har ikke fått blitt god nok til å bruke de som jeg ønsker, men det jobbes med. Og inni denne sesongen her har jeg håp og mål om å bruke de her mer. De er ganske lave i ballflighten, så de går langt. Men også høye nok spin numbers. Så du er ikke god nok med det enda? Kan vi ikke se et slag fra deg nå? Jo, det kan vi. Nå som vi først er på hjemmebane, ja, riktig. Hjemmegym. Ja, bare for å se om du faktisk er god nok nå. Ja. Sånn at seeren liksom ser, ok, er han faktisk god nok? Kanskje han er god nok, kanskje han ikke er god nok. Her ser vi, ta frem Garminen. Her får vi litt distanse og litt greier. Skal vi se, det er slaglengde med rull er den øverste, køllefart, ballfart, smashfaktor og tempo. Skal vi se om Arve er god nok til å slå med den her da. Er du good? Jeg er good. Ok, hvordan kjentes det? Det kjentes veldig bra. Kjentes veldig bra ut? Ja, det er ish. Du blir bedre? Det er rundt der jeg vil ligge, ja, absolutt. I mine jern fra pitching wedge til 5 så har jeg ping i 25. Også gammelt jernsett fra fatteren. Det kan hende de her blir byttet ut etter sesongen. Vi får se hvordan de presterer denne sesongen. De er litt på tynn is, så hvis ikke de stepper opp, så blir det kanskje nytt. Men det liker vi. Her og nå, så er jeg fornøyd. Ok, wedge-pakka mi består av 52, 56 og 60. 52-56-graderen er i samme kategori og samme kjøp. De er blackout. Det er veldig deilig når det er sol ute, så når den er over ballen så syns ikke, eller så kommer det ikke sånn der refleksjon veldig godt, og ødelegger ikke øya eller synet, så det er deilig. Mens 60-graderen er en litt nyere versjon, en Cleveland RTX 3, som jeg gjorde et veldig godt kjøp med det jeg selv i fjor, helt i starten. Du trenger ikke gjøre det der. Men fornøyd med de. Fornøyd med gapet også. Har egentlig alltid kjørt 52, 56 og 60. Så veldig fornøyd med det. I årets sesong så kan det hende jeg kjører en variasjon av putterne. Og det er egentlig på grunn av at jeg er ikke helt fornøyd med denne. Og så har denne egentlig vært når jeg bare prøvde den, for det her er også fatteren sin gamle, så har den egentlig gitt meg litt mer av det jeg har lyst på i en putter. Den er veldig fin off the face, og den har rette fine linjer. Denne er absolutt sharp og gir meg god rull på mine beste dager. Så det er give or take, og det kommer til å prøves fram og være en variasjon inn i sesongen.
Så dette er det egentlig. Og så, sånn som Aron, så har jeg også en range finder. Jeg har ikke sånn der tulleting, sånn nedjustering på lengder og sånn. Jeg tar det i huet. Det er litt mer sånn, sånn at en ting man blir vant til, ikke sant? Man utdanner seg selv. Ikke bare får numre fra datamaskiner. Men, så du måler litt sånn, litt, først lengde i flagget, og så måler litt sånn opp i lufta. Så bruker du Pythagoras da for å trekke litt fra og finne litt lengder. Sånn. Ok. Ballen jeg tenker å i hvert fall starte sesongen med er TaylorMade TP5. Det er egentlig på grunn av at jeg ønsket meg de til jul. Fikk to dusin, og håper det holder så lenge som mulig. Og jeg er heller ikke så fisvin eller så dum som Aron, som tror han kommer til å ha 12 baller i løpet av en hel sesong. Det er det ingen som gjør. For det første så blir, hvis du klarer det, du klarer det ikke uansett, det er ikke noe vits å gå inn på det. Så jeg kommer til å ende opp med å kjøpe nye, om det da blir noen andre enn TP5 er diskutabelt, men det er denne jeg starter med i hvert fall. I baggen så må vi også ha litt ting som holder deg varm, og derfor så har jeg votter, gode, svære votter til kalde dager på golfbanen. Lue er også viktig å ha med, det har jeg to av. Og så har jeg også leintrekk selvfølgelig, men det er ikke noe mer interessant inn i baggen. Her egentlig på denne siden, vi må se hva jeg spiller med av handsker. Ja, jeg er ikke så fisefin på hva jeg har på hendene. Jeg har egentlig blitt litt vant til å ikke ha noe på hendene, så du ser tommeren her og tommeren her. Er begge ganske destroyed, så kanskje jeg må kjøpe meg en ny handske, kanskje ikke jeg gidder, fordi jeg har lyst til å egentlig bli vant til å ikke spille med handske. Men kanskje jeg bare for fun, bare tar det på putteren, bare for å irritere resten av golfverden, eller hva er det? Det virker greit, virker som du har kontroll. Bortsett fra putterne? Kontroll har jeg, bortsett fra putterne, og det er jo egentlig det som oppsummerer meg som golfer også. Ja. Ja, nei, men, jo, det er jo, du ser jo mye på videoene, det er jo det vi sliter mest med. Ja, det er det. Det er jo og det er det vi får høre, det er det vi får høre av dere fansen våre også. Det er litt misnøye med putteren, men det skal jobbes med. Så det var egentlig min What's in my bag. Takk for at dere fulgte med. Lik, abonner. Gjerne del også, og så snakkes vi.